Ja, Gorm, hva har vi gjort til nå? Jeg synes vi har gnikket gnud til den store gullmedaljen, sånn som vi pleier å gjøre. Ny båt, vi skulle ikke gnikke så mye, hørte jeg? Blir ikke sånn. Blir aldri sånn. Så blir det bra, da. Oi, oi, oi. Til Mathias sin store bekymring, og så få på den svarte fjæra. Den var hvit. Den var hvit? Den var nypolert. Og så måtte vi få på den der svarte gugga. Men nå er den hard som stein. Så nå vi klare til å legge ut. Så å si. Skal bare montere alt dekksutstyret og... Polere oppi. Polere hele båten. Ordner. Men... bortsett fra det, så den... ganske fin. Vi har trua. Vi har fått den trua i dag. Det gule ble hvitt i testen. Hvis dere kan følge kameraene, så kjenner dere hvor glatt det er. Skjønner dere? Helt klart. Det ikke en knup. Og her ser dere... Her har man malt, da. Mm. Det kjempe... Da skjønner dere at vi har måttet blø litt. Men det blir nok bra til slutt, det her, da. Mm. Kan dette bli bra? Ja. Ja, som dere ser så vi da over fra bunn til topp, og på nå nummer 800. 800, getting there. Gorm har nemlig fått en briljant idé å pusse absolutt alt som feil på båten. Så nå blir det bra. Det må det bli. Oh, no.